Velkommen til Bislett stadion og første konkurransedag i NRKs sommerleker. I dag skal det hoppes lengde. Hvem har dere valgt ut? Anne Rimen representerer sporten i lengde. Hvorfor ler du når du sier det sånn? Og Anne Rimmen er først ut i lengde, lekenes yngste deltaker med 26 år. Dessverre dødt. Klassisk teknikk. Det lignet liksom ikke på lengde. Jeg tror hun glemte at det var lengde. Hun trodde det bare var løp. Jon Almås fra Nytt på Nytt er neste mann. God fart inn mot planken. Og langt hopp over 4 meter på programlederen fra Nytt på Nytt. 4-12. Du var dødt. Nei. Jo, du var så mye på dødt. Hårfin planke ser vi. Meget god planke av Jon Almås. Ok, skal jeg gjøre sånn å få alle til? Eller er det høyde? Nei, det er høyde. Nei, det er også lengde. Ja. Harald Eia fra Team Antonsen prøver å få med seg tilskuerne på Bislett. Ja, treffer ikke planken. Ja, hva syns du? Ja, det var virkelig helt elendig. Ja. Hva skjedde? Kanskje jeg trakk meg liksom, i stedet for å løfte opp. Så trakk jeg liksom bare så det ble som et langt skritt. Hvordan har du trent opp imot dine øvinger? Mest mentaltrening. Litt småhopp. Ikke noe, jeg har ikke prøvd det fulle hoppet ennå, så det blir veldig spennende å se om det er så langt som jeg drømmer om. Jan Paul Brekke fra Løvebakken får oppmuntring av konkurrentene før han skal avslutte den første omgangen i lengde. Almås leder med 4-12. Ja, det var et langt hopp av Jan Paul Brekke også, men ikke så langt, men det var bortimot 3,5 meter. Jan Paul Brekke, 42 år gammel sosiolog, kjent fra Løvebakken. 3,44! Dermed så leder Jon Almås etter første omgang med 4-12 foran Jan Paul Brekke, 3-44. Anne Rimmen i annen omgang, får vi håpe at jenta fra Skien lykkes bedre nå. God fart i hvert fall inn mot planken, og nå var det en perfekt planke på Anne. Hva synes du om dette hoppet? Nei, nå er jeg kjempefornøyd. Jeg tror ikke det var dødt. Og jeg hørte noen sa at det var bra planke, så da er jeg kjempefornøyd. Lengden da? Ja, det vet jeg. Anne Rimmen, hun går jo bare over streken, så hun hadde jo slått baklengs. Ja, det spørs. 2,34 på Anne Rimmen. Nok et langt hopp av Jon Almås. Ikke fullt så langt denne gangen, tror jeg, som i sted. Men rundt 4 meter. 4,01. Også Harald Eia fra Team Antonsen, som hadde mislykket hopp i første omgang, men som nå får til et kjempehopp og var ikke inne på planken en gang, så her hadde han mye å gå på. Var ikke det overtråkk? 4,26! Klar ledelse til Harald Eia. Skikkelig revansj fra første omgang. Var det jeg visste? Du sparte deg til siste hoppet. Læringskurve. Jeg har ikke spart meg. Hadde tredje hopp, så hadde jeg vært oppe i 6-12 eller noe. Og så skal Jan Paul Brekke fra Løvebakken avslutte lengdekonkurransen. 3,44 i første. Lenger nå. Opp imot 4 meter. Det er vanskelig om man egentlig vet hvordan det skal gjøres, men da begynner det å låse seg med en gang. Glemmer å gjøre oppgavene mine. Fokuserer for mye på lengden. Så nå gikk det, jeg vet ikke, svevet føltes litt annerledes. Landet for tidlig, rett og slett. Så jeg tror det løsningen var å være i luften lenger enn det er. Det ble 3,92 på Jan Paul Brekke og Løvebakken. Dermed er sluttresultatene i lengde. 1 Team Antonsen 4,26 foran Nytt på Nytt 4,12. Løvebakken 3,92 og Sporten 2,34. Anne gjorde faktisk litt bedre under trening. Og så må vi vel være så ærlige å si at hun skuffet litt da du gjaldt som mest. Jeg synes det er viktig å overkjøre Knut litt her og si at Anne gjorde så godt hun kunne. Det kommer flere øvelser nå, det er bare å jobbe med arbeidsoppgavene og fokusere på det, så går dette bra. Vavlig grunn, det jeg sa også. Jeg forestilte meg, gutter, at jeg hoppet om en busk.
Ja, det tror jeg mange, det tror jeg Bob Beamon gjorde i Mexico City i 1968 også. Tenkte å hoppe over en busk som han aldri tenkte på siden. Fikk han til 8,90. Men jeg blir nesten litt forbannet for de andre lagene ikke kan tenke sånn. Det blir litt forbannet for at de ikke kan gå den nødvendige siste runden der. Gleden over å vinne. Og faktisk forberede seg mentalt på det. Gleden over å vinne går veldig fort over et sinne mot de andre lagene som ikke tar seg sammen. Som ikke øver, som ikke står på, som ikke gir alt. De satsa på Jon Almos. Det sikkert, de har ett sikkert kort, det Jon Almos. Ja, han vant ikke den en gang. Han vant ikke den her. Og Harald har ikke vårt sterkeste kort. Nei. Jeg er klubbefire. I morgen er det høyde.